talestyring. Det første jeg tenkte var hva i all verden skal jeg med da? Jeg har full smarttilstyring fra Sensio, der jeg kan styre det meste fra en app på telefonen, og det må jo være plenty godt nok. Men plutselig så fikk jeg en såkalt Amazon Echo Dot fra en som jeg kjenner i Smartly. Tusen takk for den forresten, Trond. Og nå har jeg blitt helt revet med. Der finnes det veldig mange forskjellige produkter på markedet for talestyring. Google har noe, Apple har noe. Tasker en app en kan bruke på telefonen. Og flere av de har også mulighet for norsk talestyring. Da har ikke denne Echoen her enda. Men jeg ser ikke det som noe stort problem, for jeg har lært engelsk under hele oppveksten på skolen, og da får jeg også brukt engelsk en del i hverdagen. Det jeg liker veldig godt med disse her Amazon Echo, da at de har veldig god integrasjon med mye forskjellige produkter, så en kan få talestyring på det meste, og så er de ganske rimelige i innkjøp. Jeg har nå sett opp sånn som dette i forskjellige rom, og jeg har betalt 600 kroner stykker, og jeg synes det ikke er noe vond pris. Sensio har ikke lagt noe full integrasjon for disse enda, og da forstår jeg jo, siden det ikke er i salg egentlig på det norske markedet. Men de har lagt mulighet for å kunne bruke det til å styre smarthus uansett, ved hjelp av å bruke en tjeneste som heter IFT, altså If This Then That. Og det er en tjeneste som gjør at en kan få forskjellige produkter til å snakke sammen som egentlig ikke er ment å kunne settes i sammen. Og da synes jeg fungerer egentlig utrolig bra. Så jeg tenkte jeg skulle vise litt av hva muligheter en har med talestyring via en sånn Amazon Echo Dot. Det som jeg liker veldig godt med Amazon Echo Dot er at den er såpass liten, så den er veldig lett å plassere. Sånn som her i stovet så har jeg 3D-printet et fest og montert den på veggen. Og mikrofonen på den er også såpass god at den dekker hele stovet, og kjøkkenet er der som kjøkkendørene står åpne, og hele gangen. Alexa, trigger light living room off. Sending that to IFT. I og med at jeg er nødt til å bruke tjenesten IFT for å styre Sensio, så jeg er nødt til å bruke kommandoen trigger. Men jeg ser ikke det som noe problem, så lenge jeg likevel er nødt til å si Alexa for å aktivere. Jeg ser absolutt behovet for talestyring, for rett etter jeg skader meg så kunne jeg ikke bevege noe fra halsen og ned. Og da hadde jeg ikke hjelpt noe med en touch-telefon heller for å betjene ting. Og en annen viktig funksjon som jeg har lagt til her, det er en skill som heter MyBuddy i Amazon. Den vil varsle de kontaktene som jeg har lagt til, dersom det skjer noe. Så hvis jeg for eksempel dette på gulvet, så skjer av og til, og jeg skulle knekke den av, så ville jeg ikke klart å komme meg opp i rullestol igjen. Og siden jeg bor alene da, og hvis telefonen hadde ligget på bordet, så ville jeg ikke klart å varsle noen selv, og det kunne tatt lang tid før noen kom og fant meg, så er det en veldig viktig funksjon. Det den vil gjøre da, er at den vil sende melding på mail til de kontaktene som jeg har lagt til, og den vil også ringe til dem og sende en talebeskjed. Akkurat nå så har jeg bare lagt til en på meg selv for å demonstrere det. Så hvis det er å si Alexa, ask my buddy to alert Robert. Ok, I sent an alert to Robert. Da begynner snart telefonen min å ringe her. Sier jeg nå er en av kontaktene. Så det er jo en veldig god funksjon. Og som sagt, hvis de ikke tar telefonen da, så har de fått meldinger. Nå er jeg da ute i gangen, og der har jeg jo dette her displayet, så en kan sette huset hjemme og bortemodus og sånn. Her har jeg ikke satt opp noe Echo Dot, men som sagt, den som jeg har i stovet, så cirka 15 meter vekk herfra, fungerer ganske bra for hele gangen også. Alexa, trigger house away!
En annen ganske kul ting er jo når en setter sammen scenario. Sånn som i stua, så har jeg satt sammen et filmscenario. Så hvis jeg da sier Alexa, trigger movie time. Sending that to it. Da går belysningene av. Og solskjermingene går ned. Dørene til kjøkkenet lukker seg. Og TV-dekoder og lydplanke går på. Så har jeg òg talestyring på soverommet og badet. Spesielt praktisk syns jeg å ha talestyring på soverommet. For hvis det ligger godt til rette, så er det mye arbeid for min del å snu meg over til telefonen for å betjene den. Eller bare finne ut hva klokka er, for så å legge meg til rette igjen. Så da kan jeg bare spørre Alexa, what time is it? It's 3:56 p.m. Eller skal jeg sette alarm for i morgen tidlig, så kan jeg si Alexa. Set alarm for 8 a.m. Alarm set for 8 a.m. tomorrow. Og hvis jeg er usikker på forskjellen mellom AM og PM, så er det bare å si Alexa, set alarm for 8 o'clock. Is that 8 o'clock in the morning or in the evening? In the morning. Alarm set for 8 a.m. tomorrow. Og hvis jeg lurer på hva er temperaturen ute nå, så kan jeg spørre den lokale værstasjonen min som står her i huset. Alexa, ask NetAtmo for the temperature outside. Okay, here's NetAtmo. The outside temperature is currently 1.1 degrees. Og hvis du vil høre nyhetene, så har faktisk NRK lagt en egen skilt til det òg. Så Alexa, what's the news? Here's your flash briefing from NRK, News in Norwegian. Alexa, Politiet stopp. Så får en siste nyhetssending òg. Det som òg er veldig praktisk, syns jeg, etter jeg har lagt meg, er at jeg kan f.eks. lukke gardinene med å si Alexa, trigger curtains close. Sending that to it. Så kan vi slå av lyset med å si Alexa, trigger light bedroom off. Sending that to it. Så har jeg òg logget inn en egen scene her på natta. Hvis jeg må pisse, så kan jeg si Alexa, trigger pee time. Sending that to it. Så kommer lyset på soverommet og badet, og døra er åpen, og musikk på badet. Alexa, trigger pee time over. Sending that to it. Alexa, trigger light bedroom on. Sending that to it. En annen ganske kul ting er at Sonos også har fått seg en veldig bra integrering i Amazon Echo, sånn at en kan styre musikken i de forskjellige rommene med talestyring. Så hvis jeg da sier Alexa, play music in the living room. Resuming Spotify on living room. Alexa, what song is this? This is Blood Fire Death by Bottery playing on living room. Det er veldig kult at han demper musikken òg når han gir kommando. Alexa! Alexa! Play Manowar in living room. Playing songs by Manowar from Spotify on living room. Alexa, next song. Så da var vel det jeg tenkte å vise. Så da er det vel bare å si Alexa, stopp.